Hei sann, sveisann, og velkommen til en ny video i disse koronatider. Jeg skal ikke kødde om det, ok? Jeg er veldig dårlig til å ta ting som... Altså, jeg tar det seriøst, jeg tar korona veldig seriøst, og jeg respekterer det, og jeg ser alvor i det. Men samtidig så er jeg en sånn person som når ting blir litt for seriøst, så blir jeg bare sånn... tuller vi? Jeg har astma, som betyr at jeg er i risikogruppa, så... Ja, det her er jo kjempegøy. Nå tuller jeg igjen, faen. Jeg er ikke syk. Relax. I have a meeting tomorrow and everything. Så oppdateringen på hva som har skjedd i det siste før jeg startet denne videoen er at jeg gikk på trynet på den lørdagen som var når jeg filmer denne videoen. I dag er det 12. mars, torsdag, jeg trynet rett. Faceplanta som en gud, for å si det sånn, på lørdag. Hvis du lurer på hvordan jeg så ut etter jeg trynet, så kan dere få bildet her. Og dette var noen dager etterpå, eller noe. For å si det sånn, jeg har fått blåmerke, og nå har det blitt alle regnbuens farger på kinnet mitt. Så hvis du lurer på hvorfor det ser ut som at jeg er mørbanka, så... Jeg skulle gjerne sagt du skulle satt den andre, men han andre er asfalten, så det blir liksom ikke så veldig troverdig da, om jeg skulle dra til den spøken der. Men i dag skal jeg gjøre en sykt spennende video som jeg har planlagt og ventet på å gjøre nå i over en måned, kanskje to. Og det er nemlig... DIY Brow Elimination Brynsløft. Så jeg har sett videoer på det her, og jeg synes at det ser så sykt kult ut. Jeg har jo brukt en sånn tusj fra, eller jeg bruker en tusj fra MAC. Som er en sånn shape and et eller annet brow tusj fra MAC, som er ekstremt bra, hvor man kan tegne på hår, og da kan jeg på en måte tegne dem på som at de er oppover. Men så har jeg sett at man kan bestille et lash lift kit og bruke det på bryna. Nå glemte jeg en veldig viktig ting. Plastfolie kan brukes til så mangt. Så jeg fikk det her i posten seriøst for en time eller to siden, og jeg tenkte å prøve det her på kamera, for om jeg får en allergisk reaksjon og sånt, hvem er det det er gøy for? Jo, det er gøy for dere, ikke for meg. Og da tenker jeg, vi filmer det. Så jeg har bestilt hvert fall det her fra Amazon. Amazon. Som jeg skal prøve å finne ut. Det står en bruksanvisning bak her, men dere vet jo meg og bruksanvisninger. Det er jo også bra. Oi, her får man altså med seg sånne her, som er veldig bra. For da kan man liksom dra opp bryne sånn her. Jeg vet ikke helt om jeg burde ha klippt bryna mine før det her. Så det her er jo egentlig til øyevippene, men jeg har hørt at det er ish samme greia, så det blir jo flott. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det her. Men det står jo at første steg er å bruke cleanseren nummer 4 for å fjerne all olje, dust og make-up. Og det er da den lille fjerten her. Altså, jeg elsker å se på video hvor folk gjør sånn her, så jeg håper dere elsker at jeg gjør det. Da tenker jeg at vi bare starter med den, tar uttips oppi her, og så fjerner alt det som eventuelt må være på øynbrynet. Jeg elsker det her. Jeg har gledet meg så lenge til å gjøre det her. Oi, her var det litt møkk, da. Ser man det? Den er ikke så fin. Da var det gjort. Nummer 2 er Select Lift Pad. Nei, det skal vi jo ikke. Vi skal ikke ta det på øya. Kanskje jeg bare burde se på en video for å finne ut hva jeg skal gjøre? Eller hva tenker du, Amalie? Hvordan vil at dette skal gå. Trenger hjelp igjen. Ok, så du følger med sånn lash glue som man skal ta på øynbryna og løfte øynbryna opp. Åh, det stinker jo herk. Oi, burde du kanskje klippe de bryna her først, ja? De er litt lange, de her. Man skal liksom påføre lash glue på øynbryna. Kanskje jeg bare skal bruke en vanlig børste. Se her, ja. Det funker litt bedre. Å, herregud. Jeg kan ikke ha 2 meter lange bryn. Jeg kan ikke ha sånne her bryn. Jeg må jo ha den saksa. Hvor er det nå? Jeg skal egentlig bare først prøve å klippe bryna mine på toppen. Jeg er ikke så fan av å klippe dem, fordi de blir så tullete. Men da fortsetter jeg bare å smøre på litt glue. Hvis dette funker, så er det mye bedre enn å bruke masse penger på det her hos brow stylist folk. Vet du hva, jeg må nok klippe de bryna her når jeg er ferdig. Bryna mine er så sykt sånn der, de gidder ikke å stå sånn jeg vil. De legger seg ned med en gang. Så
Så jeg ser ut som en gærning. De legger seg jo ikke som jeg vil. Ja, ok, now what? Kan ikke ha sånn her bryn. The perming solution. Da er vi på perming solution-delen. Det ser sånn her ut. Da bare tar jeg en sånn her. Å, fy faen, det lukta promp jo. Det lukta seriøst promp. Ah, det lukter kloak. Asj. Oh, this smells so bad. Ja, takk. Å, fy, det stinker seriøst. Kloak? Det er akkurat det det lukter. Kloak. Dette ser jo ikke klokt ut. Jeg har ikke tatt allergitest engang. Jeg er ikke den personen, jeg skjønner. Og nå, hva da? Ok, da skal man ta sånn folie, vet du. Da skal jeg sitte sånn her i 10 minutter, tydeligvis. Og så får vi vente og se, da. Fy faen, jeg ser ut som et tromvesen eller noe. Ok, nå har den her sittet på i 10 minutter. Skal vi se hva vi skal gjøre neste. Fy faen, det lukter så prompt, altså. Det så ut som at hun bare gjorde sånn her. Tok det av sånn her, liksom. Vet ikke om det hjelper noe, ja. Nå er det nummer 2, som er fixation. Fy faen, det stinker seriøst. Kloak i hele huset her. Den her skal neutralize the perming solution. Ikke helt hva det betyr, ja. Ok, så man skal apply this, og så wrappe øynbrynet for noen 10 minutter til. Så da er det bare å påføre og holde på. Vet ikke hvor mye jeg tar av her, jeg, altså. Jeg bare kjører litt sånn på, ja. Livet mitt er kaos. Se på de apekattbryna her. Hva er det her for noe? Jeg kan ikke gå... Jeg må klippe de her etterpå, altså. Det her går ikke an. Så skal jeg ta bobleplass på de på noen 10 minutter til. Sånn her ser det ut nå. Står rett opp som en dass. Så nå skal jeg stå og kutte meg litt potitter til middag. For jeg kjenner at nå begynner jeg å bli sulten. Og så får vi bare se, gitt. Da har jeg hatt på den i 10 minutter. Men hva da? Hva nå? Nå skal jeg bruke den børsten her til å ta cleaning tool. Nå kan jeg bruke den her som er sånn olje. Som man bare skal putte på øynbryna for at... jeg vet ikke om det her er nødvendig engang, ja. Og så kommer jeg tilbake når den har sittet på en stund. Så nå har jeg hatt på den i 5 minutter, som det sto. Nå tenker jeg at jeg bare tar denne her cleanseren, som jeg brukte i sted. Og så cleanser jeg bryna mine, og tar vekk all den dritten som er her. Vet du hva? Jeg kommer tilbake når jeg har gjort det her. Så nå har jeg fjernet alt, og nå er de sånn her. Man kan selvfølgelig bare gjøre det som man vil. Men jeg tror jeg skal klippe de litt, for nå kan jeg se. Og så tror jeg ikke at jeg farger de nå. Kanskje senere. Ok, så nå har jeg drivet og klippet de og holdt på. Og jeg vil si jeg er ganske fornøyd. Fordi, altså, se på det. Og så tror jeg de også blir mye finere hvis jeg hadde farget øynbryna. Det er bare det at jeg ikke orker akkurat nå. For nå ser jeg litt ut som en sånn... Altså, jeg ser jo litt ut som en alien. Så jeg tror kanskje jeg kommer tilbake litt senere i kveld. Farger jeg dem. Men nå er jeg ganske fornøyd, altså. Jeg tror jeg har reagert litt, for jeg har blitt rød på huden her. Og jeg har blitt ganske rød her. Ja, jeg er kjemperød. Men, altså, når du heter Amalie, gi faen, så blir det sånn. Så jeg venter til at liksom det røde har gått ned litt, og så kan vi farge de etterpå, fordi nå var det ikke så mye brynshår igjen, de står jo bare rett opp. Herregud, så sjukt. Man kan børste de akkurat hvem vei man vil. Ja, så nå så skal jeg bare farge, nei, nå skal jeg lade kameraet mitt, og så kommer jeg tilbake når jeg skal farge de. Herregud. Som dere ser, så ser de ikke noe bra ut nå. Så jeg tenkte å farge bryna mine, og det jeg da bruker er Recto Seal i fargen Natt. Natural Brown. Og så blander jeg det med Retrosil Oxidant Developer. Developer, ja. Lurer på om det kommer til å se bedre ut når jeg liksom har fått farga di. Fordi akkurat nå så ser det... Ok, hva skal jeg si om hvordan det ser ut, ja. Jeg har aldri farget sånn her bryn før. Og det kan hende at jeg ikke burde ha tatt på den der olja. Nå er sikkert de årene her så myke at det liksom kommer ikke til å gå så bra. Det svir en del. Skeptisk til det, egentlig. Det svir ganske mye, altså. Tredje, ja.
Brynene mine ser så svære ut. Det er helt sykt. De ser så store ut. Ok, jeg tror jeg sier at det her er bra. Så får jeg bare vente på at det tørker. Jeg tenker jeg har de på, eller har på fargen i sånn 5 minutter, jeg vet ikke. Men altså, de ser jo ikke stygge ut nå. De er bare dritsvære. De blir jo dobbelt så store enn det jeg trodde, liksom. Så det er liksom det eneste. Og hvis de hjelper da å klippe de og sånt, så gjør jeg gjerne det. Men nå har jeg allerede farget de, så nå blir det litt vanskelig. Herregud, så svære de er. Ok, jeg tror jeg kommer til å vaske de her nå. Og så kommer jeg tilbake. Jeg synes det ble bedre da. Jeg synes at bryna ble mye bedre enn når jeg fikk farget dem. Og jeg vet ikke, jeg synes bare det her er sykt rart. Altså, bryna mine er sykt sånn vonde nå. Det er liksom sårt, så jeg ville anbefalt å ta en sånn test på de her. Men ellers så synes jeg de ser sykt fluffy og fine ut. Jeg tror kanskje bare jeg skal påføre litt mer farge liksom under her. På hvert fall det her brynet. Og så kommer jeg tilbake når jeg har gjort det egentlig. Og bare det ferdige resultatet. Ok, så det her er det ferdige resultatet. Du kan gjøre sånn, du kan legge de ned. Du kan ta de super opp sånn her. Du kan bare børste de totalt den veien de egentlig er. Og så kan du løfte de opp igjen. Altså, man kan gjøre så mye kult med de øynbrynene her. Man kan legge de akkurat sånn man vil ha de, liksom. Det er jo helt sykt, og altså, jeg kunne godt bare, jeg vet ikke, det er jo på en måte en look i seg selv. Jeg føler at det kanskje hadde sett mye bedre ut med sminke på, men nå så ser jeg litt ut som en bavian, og jeg tror det kommer til å bli bedre liksom når man får dusja litt, og ja, dere vet. Jeg er egentlig ganske fornøyd. Jeg synes det her var sykt kult, og at det faktisk fungerer. Men som sagt så svei det jævlig på meg, så jeg vet ikke om det var øynbrynslime eller hva det var, men jeg anbefaler å bare ta en test på Hanna, fordi jeg er YouTuber, og jeg fucker opp hver dag, så jeg kan på en måte gjøre det. Nå skal jeg bare gjøre meg klar for kvelden, egentlig. Legge meg. De ble jo litt tjukke, da, men det går jo vekk etter hvert. Altså, det her er jo ikke permanent. Når brynshåret vokser ut, altså, jeg vet ikke hvor lenge det her varer. Om det var en måned, cirka, eller hvor lenge det var. Jeg kan, ok, vi kan ta det sånn her, at i morgen så kommer jeg tilbake når jeg sminket meg og fikset meg, og så tar jeg og så viser dere det ferdige resultatet da med sminke, men nå er klokka liksom 9:30 på kvelden, og jeg har ikke tenkt til å, altså, sminke meg og sånt nå. Så hvis dere vil se det, så er det bare å følge med videre i videoen. Let's go. Så, det her er dagen etter. Og nå har jeg sminket meg og sånt. Altså, jeg elsker dem. Jeg har ikke sminket bryna engang. Jeg har kun bare børstet de oppover. Og jeg har dusjet i dag. Jeg har tørket vekk. Liksom, jeg har fjernet sminka. Jeg har gjort det jeg skal, da. Og jeg er kjempefornøyd. Altså, ser jeg på det her, da. Det ble jævlig bra, ble det ikke det? Jeg synes det. Så, hvis dere er liksom, hvis dere har lyst til å prøve det selv, så kan jeg legge link i infoboksen. Nei, jeg vet ikke. Jeg er bare jævlig fornøyd. Det er liksom som at, det er som at jeg plutselig har masse hår. Det er dritgøy. Og det ser så kult ut. Og så, wow. Nei, det her skal jeg bare, det her skal jeg 100% fortsette med å gjøre hjemme. Så ja, tommel opp for det. Så hvis dere likte videoen, så er det bare å abonnere på kanalen. Det er helt gratis. Og så må dere huske å gi videoen en tommel opp hvis dere likte den. Og så snakkes vi egentlig i min neste video. Ha det bra!